Nå har jeg tenkt å ha en videoblogg, for det er en liten stund siden jeg har det nå, og her var det tenkt å fortelle litt om uka fremover og sånn. Jeg gleder meg til da uka som kommer nå, på mandag, fordi at da vi har egentlig svømming på fredag, men på fredag skal vi gå rundt juletreet og sånn, skolen, så vi flytter dem til mandag. Og så i helga er vi nå, eller i hvert fall på søndag da, så skal vi nå pynte juletreet, og på mandag er det julaften, så jeg kommer sikkert til å ha en liten julevlogg om hva jeg fikk til jul, og det kommer sikkert 25. eller 26. Og så skal jeg ha en 23. Det er en helt spesiell video, så det blir en overraskelse. Og så skal jeg ha en video 2 dager, kanskje før desember er over. Det blir egentlig like det andre, så det blir mange videoblogger nå, eller tre. Men ja, det er ganske mye for noen dager, eller noen uker igjen, for dette er bare noen uker igjen av desember, så jeg må rekke 3 videoblogger. Hvis ikke tar jeg den siste videobloggen i starten av januar. Kanskje det. Men også nå skal jeg, eller klokka 2 da, skal jeg fære på shopping. Jeg skal kjøpe litt julegaver. Nå er jeg en liten en til faren min, og sånn, ja. Så det blir det. Også på onsdag kanskje skal jeg også fære og kjøpe julegaver. Da skal det være til mamma. Så ja. Ha en fin dag videre. Og ja, ha det bra.